Noe av det fineste jeg vet med jula er å kunne gi vekk gaver jeg vet den som skal få den blir glad for. Jeg gir Søve fotobok i julegaver fordi den blir så personlig. Det blir ikke som alle andre julegaver man bare føler man må kjøpe inn. Det er noe av det mest personlige jeg kan gi til noen, og noe jeg vet at de vil bli glad for. Det er jo veldig gøy å se reaksjonen til mamma når hun åpner en julegave med en fotobok i, og så se hvordan familien flokker seg rundt for å se og peke og mimre tilbake. Det å sitte sammen med familien på tvers av generasjoner og bla gjennom en fotobok er jo med på å knytte oss sterkere sammen som familie. Det er jo familiens historie som fortelles gjennom den fotoboka. Det er jo veldig lett å imponere folk når man gir vekk en CV-fotobok i julegave. Men sannheten er jo at programmet er kjempeenkelt å bruke, og så blir resultatet så utrolig fint. Nå er det jo veldig gøy at man kan bruke både sølv og gull og effektlakk på forsiden av CV-fotobok. Det gir en veldig fin struktur, og så gir det en sånt eksklusivt utseende. Mitt beste julegavetips er å gi vekk en CV-fotobok til noen du er glad i. Min CV-fotobok, mitt liv.